Leksjon 1. Handelsregler. Jeg har lest om potensielle handelsforskrifter angående kanadiske bønder. Og, hva er den siste oppdateringen om deres evne til å selge mat til USA? Tilsynelatende ville den britiske regjeringen forby dem å selge uten spesifikke tillatelser. Det er et ganske betydelig politisk skifte. Det kan påvirke mange levebrød. Faktisk reiser det mange spørsmål om handelsavtaler og deres implikasjoner for bønder. Slike regelverk skaper ofte et miljø med usikkerhet, noe som er vanskelig for produsentene. Absolutt. Disse kompleksitetene kan kvele ikke bare individuelle bønder, men også økonomien som helhet. Det er viktig for begge regjeringer å diskutere løsninger som kommer alle involverte parter til gode. Jeg er helt enig. Kommunikasjon kan bane vei for mer rettferdige ordninger. Leksjon 2. Leveringsforpliktelser. Det er fantastisk å se prosjektet vårt gå videre. Absolutt. Vi må sørge for rettidig levering av våre tjenester, noe som er avgjørende. Jeg skal planlegge et oppfølgingsmøte neste uke for å ta opp fremgang og eventuelle bekymringer. Det er en utmerket idé. Åpen kommunikasjon vil holde alle på linje. Jeg setter pris på hvordan proaktiv planlegging holder potensielle forsinkelser i sjakk. Faktisk, vi bør også lage en sjekkliste for å overvåke fristene våre effektivt. Utmerket forslag. En sjekkliste kan hjelpe oss med å holde oss organiserte og ansvarlige. Jeg gleder meg til møtet vårt og hører alles oppdateringer. Det gjør jeg også. Sammen skal vi nå målene våre med hell. Leksjon 3. Varme bekvemmeligheter. Jeg vil sørge for at du er komfortabel under oppholdet. Det er veldig hensynsfullt av deg. Hvilke bestemmelser har du i tankene? Selvfølgelig kan jeg gi deg et ekstra teppe for ekstra varme. Det ville vært fantastisk. Jeg har en tendens til å bli ganske kald om natten. Jeg forstår det helt. Litt ekstra varme kan utgjøre hele forskjellen. Faktisk, det er de små bekvemmelighetene som gjør et opphold hyggelig. Jeg skal sørge for at rommet er tilstrekkelig forberedt før ankomst. Takk skal du ha. Jeg er takknemlig for dine gjennomtenkte forberedelser. Det er min glede. Å sikre et koselig miljø er viktig for avslapning. Leksjon 4. Pedagogiske pionerer. Jeg leste nylig om et lands bemerkelsesverdige prestasjoner innen universell offentlig utdanning for barn. Og, hvilket land gjorde dette banebrytende arbeidet? Det var det første landet som etablerte et slikt system og produserte et stort antall utdannede individer. Det er bemerkelsesverdig. Utdanning er grunnlaget for ethvert progressivt samfunn. Faktisk, å gi tilgang til utdanning gir muligheter for alle. Det er inspirerende å se hvor vidtrekkende konsekvenser slike tiltak kan få. Absolutt. En utdannet befolkning kan føre til innovasjon og samfunnsmessige fremskritt. Slike arv fortsetter å forme fremtidige generasjoner og forsterker viktigheten av utdanning. La oss håpe at flere land følger etter når det gjelder å prioritere utdanning som en grunnleggende rettighet. Leksjon 5. Underverk fra det 21. århundre. Tenk deg hvilke nye underverker som vil bli konstruert i det 21. århundre. Det er virkelig en spennende tanke. Har du sett noen nyere arkitektoniske design som fascinerer deg? Absolutt. Noen futuristiske bygninger er designet for å innlemme naturen sømløst. Det er en strålende tilnærming. Integrering av grønne områder i urbane miljøer gjør byene mer beboelige.
Nøyaktig. Bare tenk på mulighetene for vertikale hager og solpanelede skyskrapere. Jeg kan se for meg at hele samfunn trives innenfor bærekraftige strukturer. Ja. Det er fantastisk å vurdere hvordan teknologi kan forbedre levekårene våre. Fremskrittene innen byggematerialer og teknikker er ganske forbløffende. Jeg lurer på når vi kan se den første flytende byen bli en realitet. Leksjon 6. Cowboy Chronicles. Har du noen gang utforsket historien til den amerikanske cowboyen? Jeg har. Det er fascinerende å lære at gullalderen til den amerikanske cowboyen var kortvarig og begynte på 1860-tallet. Faktisk. Det blomstret i bare noen få tiår, men etterlot seg et varig kulturelt inntrykk. Absolutt. Bildene av robuste cowboyer og storfedre var inngrodd i amerikansk folklore. Det er spennende hvordan deres livsstil formet populærkulturen fra filmer til litteratur. Veldig sant. Likevel er det viktig å huske utfordringene de møtte i en så turbulent tid. Rett. Cowboytiden handlet ikke bare om eventyr, men også motgang og transformasjon. Historiene deres gjenspeiler ofte en unik blanding av motstandskraft og kameratskap. Jeg setter pris på hvordan disse historiske figurene har blitt romantisert, men likevel er forankret i autentiske opplevelser. Leksjon 7. Meditasjonsfordeler. Jeg har blitt fascinert av begrepet meditasjon i det siste. Du bør absolutt prøve det. Hvilke fordeler har du opplevd av å praktisere det? Jeg har funnet ut at meditasjon forbedrer fokuset mitt og reduserer stress betydelig. Det er fantastisk! Jeg føler meg ofte mer sentrert og i fred etter en økt. Nettopp! Det virker som en fin måte å rydde tankene på rot. Faktisk. Det kan også fremme en større følelse av selvbevissthet, noe som er uvurderlig. Jeg merker ofte hvordan humøret mitt forbedres når jeg holder en konsekvent praksis. Nøyaktig. Det forvandler hvordan du nærmer deg utfordringer gjennom dagen. Jeg vil gjerne prøve guided meditasjon for å høste fordelene fullt ut. Leksjon 8. Bankinnstillinger. Akkurat nå vurderer jeg bankalternativene mine. Hva slags konto vil du åpne? Jeg vurderer en brukskonto for enklere daglige transaksjoner. Det høres praktisk ut. En brukskonto gir deg praktisk tilgang til midlene dine. Nøyaktig. Jeg vil sikre at pengene mine er lett tilgjengelige for regninger og kjøp. Har du tenkt på om du foretrekker en nettbank eller en fysisk bankfilial? Min preferanse lener seg mer mot nettbank, da det gir større fleksibilitet. Det er et klokt valg. Mange nettbanker tilbyr også attraktive renter. Jeg antar at jeg også bør spørre om eventuelle gebyrer knyttet til kontoen. Leksjon 9. Sportsdynamikk. Det har vært et bemerkelsesverdig skifte på sportsscenen i det siste. Ja, det har vekket bekymring blant det mannsdominerte idrettsanlegget. I utgangspunktet var mange skeptiske til den økende tilstedeværelsen av kvinner i ulike idretter. Etter år med utholdenhet har kvinnelige idrettsutøvere imidlertid vist talentene sine betydelig. Nøyaktig. Forestillingene deres har utfordret tradisjonelle oppfatninger og har åpnet nye muligheter. Jeg beundrer hvordan de har banet vei for fremtidige generasjoner av kvinnelige idrettsutøvere. Det er fantastisk å være vitne til et mer inkluderende miljø i idrett i dag. Absolutt. Likestilling i friidrett fremmer en følelse av enhet og inspirerer alle spillere.
Jeg håper denne utviklingen fortsetter å oppmuntre unge jenter til å forfølge sin lidenskap innen sport. Leksjon 10. Reiseplaner. Jeg er spent på våre kommende reiseplaner. Det er definitivt gjennomførbart. Hvor lenge planlegger du å bli? Jeg foreslår et 4 dagers besøk. Det burde gi oss god tid til å utforske. Det høres perfekt ut. Det lar oss oppleve både populære attraksjoner og skjulte perler. Nøyaktig. Jeg vil gjerne vandre gjennom lokale markeder og smake på regional mat. Ja! Jeg kan nesten ikke vente med å dykke inn i den lokale kulturen og kjøkkenet. Skal vi sikre at reiseruten vår inkluderer både avslapping og eventyr? Sikkert. En balanse gjør alt morsommere. Jeg gleder meg til de livlige minnene vi vil skape sammen. Leksjon 11. Grunnleggende for komfort. Det ser ut til at vi nesten er organisert for turen vår. Perfekt! Jeg mener vi bør sørge for at vi har lyse og bærbare nødvendigheter. Ja, det burde være alt vi trenger for en behagelig reise. Jeg ser for meg lette ryggsekker fylt med bare nødvendighetene. Nøyaktig! Det er ikke nødvendig å bære ekstra vekt når du reiser. I tillegg er det et must å ha bærbare ladere for enhetene våre. Virkelig! Å holde kontakten mens du er på farten er viktig for navigasjon og kommunikasjon. Jeg gleder meg til den enkle reisen vår med gjennomtenkte forberedelser. Som jeg er! Det kommer til å bli et spennende eventyr fremover. Leksjon 12. Nyttårsfeiringer. Vanligvis er det fester på nyttår, syns du ikke det er morsomt? Det gjør jeg. Noen mennesker kler seg virkelig fint ut og går ut for anledningen. Det er forbløffende hvordan antrekk kan heve den festlige ånden. Har du noen gang deltatt på en av de ekstravagante feiringene? Ja, faktisk. Jeg hadde en gang på meg en glitrende kjole som glitret under lysene. Det var en herlig opplevelse. Det høres fortryllende ut. Jeg kan bare forestille meg atmosfæren med alle kledd inn i. Absolutt. Spenningen i luften er følbar når alle blander seg og feirer det forestående nye året. Det er en spesiell glede i å telle ned sekundene sammen omgitt av så levende energi. Jeg er enig. Den kollektive forventningen er som en bølge av glede som feier gjennom mengden. I tillegg gjør festlig mat og drikke det enda morsommere. Leksjon 13. Forbedring av produksjon. Jeg tror at tillegg av ny teknologi vil utfylle våre produksjonsevner. Det er faktisk en god strategi. Det kan forbedre vår effektivitet og produksjonshastigheter betydelig. Hva med finansiering? Tror du at vi kan sikre de nødvendige midlene til dette initiativet? Jeg tror vi kan utforske ulike finansieringsalternativer. Kanskje det kan være gunstig å søke om tilskudd. Det er en god idé. Tilskudd gir ofte viktig økonomisk støtte uten byrden av tilbakebetaling. I tillegg kan vi vurdere partnerskap med andre selskaper som er villige til å saminvestere. Utmerket poeng! Samarbeid kan føre til delte ressurser og utvidede evner. Ja. En godt avrundet tilnærming vil sikre at vi maksimerer potensialet vårt. La oss utarbeide et forslag som skisserer vår visjon og potensielle fordeler for potensielle investorer. Leksjon 14. Presentasjonsferdigstillelse. Jeg er glad for at vi er forberedt på å fullføre presentasjonen i dag. Utmerket! Jeg føler meg trygg på innholdet vi har utviklet. La oss møtes om en time for å gjøre de endelige justeringene og øve.
Høres ut som en perfekt plan. En kort gjennomgang vil forbedre leveransen vår. Jeg er enig. Å øve sammen bidrar til å sikre at vi begge er på samme side. I tillegg vil det hjelpe til med å jevne ut eventuelle grove kanter vi kan støte på. Nettopp! Jeg ønsker å sikre at vi presenterer ideene våre på en tydeligst mulig måte. Jeg gleder meg til samarbeidet vårt. Sammen skal vi lage en imponerende presentasjon. Faktisk, la oss gjøre det minneverdig. Leksjon 15. Jobbambisjoner. Det er fantastisk å fange opp. Hva slags jobb leter du etter nå? Jeg er spesielt interessert i markedsføring eller PR-muligheter. Disse feltene er dynamiske og fulle av muligheter. Hva trekker deg til dem? Jeg liker å skape forbindelser og dele historier som resonerer med publikum. Det er et prisverdig mål. Engasjerende historiefortelling kan virkelig fange seerne. Nøyaktig! Jeg setter også pris på blandingen av kreativitet og strategi involvert i markedsføring. Du vil utmerke deg i det miljøet. Har du hatt noen intervjuer ennå? Noen få, faktisk. Hver erfaring har lært meg verdifulle leksjoner. Jeg beundrer din proaktive tilnærming. Du finner den perfekte stillingen snart. Leksjon 16. Turplanlegging. Du bør definitivt planlegge en tur dit denne søndagen. Det er verdt det. Det høres fristende ut. Hva gjør deg så begeistret for dette stedet? Det er kjent for sitt fantastiske landskap og herlig mat. Du har absolutt vekket interessen min. Jeg skal se nærmere på reisearrangementene. Du vil ikke angre på det. Naturen alene er en fest for øynene. Jeg liker å fordype meg i nye miljøer. Det er virkelig forfriskende. Nøyaktig. Hvert eventyr gir en mulighet for vekst og inspirasjon. Hvilke aktiviteter anbefaler du for en førstegangsbesøkende? En guidet tur i området vil være perfekt for å bli kjent med høydepunktene. Leksjon 17. Morgenrutiner. Hva med deg? Sov du godt også? Ja, det gjorde jeg. Har du allerede startet morgenrutinen din? Det har jeg faktisk. Jeg begynte med litt lett strekk etterfulgt av en solid frokost. Det høres forfriskende ut. Et godt måltid kan sette tonen for dagen, faktisk. Absolutt. Jeg opplever at frokosten gir næring til produktiviteten min. Har du noen spesifikke ritualer for å hjelpe deg med å føle deg mer våken? Jeg liker vanligvis en kopp kaffe og en kort meditasjonsøkt for å tømme tankene mine. Det er en utmerket praksis. Det hjelper å starte dagen med en positiv holdning. Jeg er helhjertet enig. Ritualer kan gi en følelse av ro før det daglige kjas begynner. Leksjon 18. Kunstressurser. Har du prøvd å søke etter online kunstopplæringer eller ressurser? Ja, faktisk. Det er mange gode plattformer tilgjengelig for læring. Virkelig. Jeg vil gjerne høre anbefalingene dine. En av favorittene mine er en online plattform som tilbyr gratis kurs i forskjellige kunstneriske medier. Det høres fantastisk ut. Jeg vil definitivt se på det. I tillegg har YouTube mange talentfulle artister som deler teknikker og opplæringsprogrammer. Det er en gullgruve av informasjon. Jeg kunne bruke timer på å utforske disse videoene. Absolutt. Du kan enkelt finne noe som passer din stil og ferdighetsnivå. Jeg setter pris på anbefalingene dine. Jeg er spent på å forbedre mine kunstneriske evner. Leksjon 19. Vintage fun.
Har du prøvd noe ennå mens du handlet vintageklær? Ja, jeg prøvde nettopp på en vakker kjole fra 1950-tallet. Det er helt fantastisk. Det høres herlig ut. Vintage-mot har slik karakter og skjerm. Jeg følte at jeg hadde gått tilbake i tid mens jeg hadde den på meg. Den har den unike stilen som er vanskelig å finne i dag. Jeg kan bare forestille meg. Håndverket i den tiden var bemerkelsesverdig. Faktisk. Jeg elsker hvordan hvert stykke forteller sin egen historie. Vurderer du å kjøpe den? Jeg tror jeg skal. Å finne noe så spesielt er en sjelden anledning. Jeg foreslår at du alltid prøver stykker som snakker til hjertet ditt. Det gir ofte mest glede. Leksjon 20. Å holde kontakten. Jeg er bekymret for å holde kontakten med venner etter å ha flyttet. Det er en felles bekymring. Det er imidlertid mange måter å opprettholde forbindelser på. Ja, men det kan være utfordrende når fysisk avstand er involvert. Jeg forstår det helt. Vanlige samtaler eller videochatter kan bidra til å bygge bro over gapet. Det er et godt poeng. Jeg antar at det ville være gunstig å planlegge ukentlige catch-ups. Det ville det. Det gir noe å se frem til hver uke. I tillegg kan sosiale medier holde oss oppdatert på hverandres liv. Faktisk. Deling av bilder og oppdateringer kan bidra til å opprettholde en følelse av nærhet. Jeg kan også vurdere å sette opp gruppechatter for å inkludere alle. Leksjon 21. Avslutningsstrategier. I ethvert forretningsforetak er det avgjørende å ha en veldefinert exit-strategi på plass. Jeg er helt enig. Det lar oss navigere i risikoer og sikre jevne overganger. Nøyaktig. En solid exit-plan gir klarhet for beslutningstaking i usikre tider. Har du vurdert hva vår spesifikke exit-strategi bør innebære? Jeg ser for meg en plan som skisserer viktige milepæler og potensielle scenarier vi kan støte på. Det høres forsiktig ut. Forberedelser for ulike muligheter sikrer at vi aldri blir tatt av vakt. Dessuten, det viser vår profesjonalitet til interessenter og øker deres tillit til våre evner. Det er viktig å kommunisere denne strategien tydelig til teamet vårt også. Avtalt. Et godt informert team kan utføre beslutninger effektivt og effektivt. Leksjon 22. Effektivt samarbeid. Overraskende, ja. Teamet vårt har blitt mer effektivt når det gjelder å dele dokumenter de siste ukene. Det er utmerket å høre. Hva førte til denne forbedringen? Vi gikk over til en ny samarbeidsplattform, som har strømlinjeformet prosessene våre betydelig. Jeg kan forestille meg. Teknologi spiller ofte en avgjørende rolle for å øke produktiviteten. Nøyaktig! Det lar oss få tilgang til filer enkelt og til og med redigere dem i sanntid. Det må redusere forvirring og minimere feil også. Absolutt. I tillegg er muligheten til å kommentere direkte på dokumenter en game changer. Jeg gleder meg til å se hvordan dette fortsetter å være til nytte for arbeidsflyten vår. Meg også. Effektivt samarbeid fremmer et positivt teammiljø. Leksjon 23. Transport på Bali. Når vi planlegger turen til Bali, må vi diskutere transportalternativer. Greit. Hva med transport på Bali? Jeg har hørt at det er ganske populært å leie en scooter blant turister. Det høres eventyrlig ut. Å navigere på øya på en scooter må være litt av en opplevelse. Faktisk.
Det gir fleksibilitet til å utforske forskjellige steder i vårt eget tempo. Sikkerhet er imidlertid viktig. Har du vurdert alternativer som å ansette en lokal sjåfør? Det er en klok tanke. En lokal sjåfør kan tilby verdifull innsikt i skjulte perler og kulturelle steder. I tillegg vil det lindre stresset ved å navigere ukjente veier. Jeg skal undersøke lokale sjåførtjenester for å sikre at vi får den beste opplevelsen. Leksjon 24. Kaffe Essentials. Det ser ut til at vi går tom for kaffe på kjøkkenet. Å kjære! Jeg vil legge det til listen over varer som skal kjøpes. Et velfylt kjøkken er viktig for en produktiv dag, spesielt når det gjelder kaffe. Absolutt. Jeg kan nesten ikke fungere uten morgenkoppen min. Det er virkelig en livredder. Hva slags foretrekker du? Jeg liker en rik blanding, helst nykvernet for maksimal smak. Det høres herlig ut. La oss sørge for at vi lager opp kvalitetsbønner. Ja! Et godt utvalg av kaffe vil helt sikkert heve morgenene våre. Jeg setter pris på din forpliktelse til å opprettholde kaffeforsyningen vår. Leksjon 25. Biltenningsmekanikk. Har du noen gang lurt på hvordan biler starter? Jeg har! Når nøklene dreies i tenningen av bilen, skaper dette en gnist. Ja, nøyaktig. Den gnisten tenner drivstoffet i motoren, slik at den kan kjøre. Det er fascinerende hvordan en så enkel handling setter i gang komplekse maskiner. Faktisk, det fremhever den fantastiske konstruksjonen bak hverdagslige kjøretøy. Jeg synes alltid det er interessant å forstå mekanikken til det vi ofte tar for gitt. Det utdanner oss absolutt om viktigheten av vedlikehold og omsorg for bilene våre. Kanskje vi bør se på å delta på et verksted om grunnleggende bilmekanikk en gang. Det høres opplysende ut. Jeg vil gjerne lære mer om bilpleie. Leksjon 26. Franske bosetninger. Det er fascinerende å vurdere den gradvise økningen av fransk bosetning gjennom 1600-tallet. Ja, i 1710 hadde den franske eller akadiske befolkningen etablert en betydelig tilstedeværelse. Det er spennende hvordan denne utviklingen formet kulturell dynamikk i Nord-Amerika. Absolutt. Innflytelsen fra den akadiske livsstilen kan fremdeles merkes i dag, spesielt innen mat og tradisjoner. Jeg lurer ofte på hvordan deres landbrukspraksis tilpasset lokalmiljøet. Faktisk. Metodene deres fusjonerte absolutt med urfolkspraksis og skapte en unik blanding. Det fremhever viktigheten av samarbeid og tilpasning i historien, ikke sant? Men, ikke sant? Nettopp! Å lære av hverandre har ført til rike kulturelle fortellinger. Jeg tror det fungerer som en påminnelse om hvordan kulturer blander seg og utvikler seg over tid. Leksjon 27. Lincoln-Douglas-debatten. Har du studert Lincoln-Douglas-debattene fra 1860? Jeg har! Lincoln var absolutt en overbevisende kandidat i valget til president i USA. Faktisk. Debattene viste hans dype veltalenhet og sterke prinsipper. De var et sentralt øyeblikk i amerikansk historie og formet det politiske landskapet. Det er fascinerende å vurdere hvordan disse utvekslingene påvirket offentlig oppfatning. Absolutt. De ga innsikt i dagens spørsmål, spesielt angående slaveri og staters rettigheter. Det er bemerkelsesverdig hvordan debatter kan gjenspeile verdiene i et samfunn.
Ja, det avslører kompleksiteten i politisk diskurs gjennom historien. Jeg beundrer hvordan Lincoln forble prinsipiell i møte med opposisjon. Leksjon 28, Bookhaven. Jeg besøker ofte biblioteket for å få bøker til skole og fornøyelse. Det er fantastisk. Biblioteker er skattkister av kunnskap og underholdning. Det er de virkelig. Jeg setter pris på den stille atmosfæren og det store utvalget. Det lar en flykte inn i forskjellige verdener, gjør det ikke? Absolutt. Jeg liker å bla gjennom sjangre jeg vanligvis ikke leser. Har du noen gang oppdaget en ny favorittbok på grunn av det? Faktisk. Jeg plukket en gang opp en historisk roman som endret perspektivet mitt helt. Det er skjønnheten i biblioteker. De åpner tankene våre for nye ideer. Jeg tror hvert besøk kan føre til overraskende avsløringer. Leksjon 29. Flyttens frihet. Noen ganger tenker jeg på hvordan det ville vært hvis jeg kunne fly som en fugl. For en fengslende tanke. Jeg ser for meg å sveve høyt over skyene og oppleve frihet. Nøyaktig. Det vil gi et unikt perspektiv på verden nedenfor. Dessuten ville muligheten til å unnslippe trafikk og reise uten problemer være fantastisk. Jeg kan bare forestille meg spenningen ved å gli gjennom himmelen. Det ser ut til å være en følelse av ro i å forestille seg den friheten. Faktisk, det vekker en lengsel etter eventyr og utforskning. Noen ganger minner drømmer om flyging oss om å forfølge våre ambisjoner uavhengig av begrensningene. La oss verne om disse drømmene og alltid sikte høyt. Leksjon 30. Skredderbutikkmøter. Jeg besøkte nylig en skredderbutikk der eierne var et veldig hyggelig eldre tysk par. Det høres sjarmerende ut. Hvordan var de? De var utrolig varme og imøtekommende og delte historier om reisen fra Tyskland. Jeg kan forestille meg hvor fascinerende opplevelsene deres må ha vært. Absolutt. De hadde en slik lidenskap for håndverket sitt, det var smittsomt. Jeg setter pris på når bedriftseiere er så engasjerte og bryr seg om arbeidet sitt. Ja, de tilbød til og med å tilpasse klærne mine mens vi pratet, noe som gjorde opplevelsen hyggelig. Et personlig preg løfter alltid kundeservicen. Endte du opp med å få noe skreddersydd? Det gjorde jeg. Jeg bestilte en dress som jeg tror vil bli en favoritt. Leksjon 31. Arkitektoniske preferanser. Jeg har tenkt på prosjektet vårt og designelementene vi bør innlemme. Et av konseptene som ble nevnt var preferansen for fasader, ornamenter og myke materialer. Det høres luksuriøst ut. En godt designet fasade kan forbedre estetisk appell betydelig. Nettopp! Det inviterer folk inn og setter tonen for hele rommet. Jeg tror at valg av passende materialer også bidrar til den generelle atmosfæren. Ja, myke materialer kan skape en varm og innbydende atmosfære. Jeg vil gjerne utforske unike ornamentikkstiler som gjenspeiler vår visjon. Det er en utmerket idé. En særegen design kan gjøre et varig inntrykk, spesielt i arkitektur. La oss samle litt inspirasjon, og begynne å utarbeide designplanen vår sammen. Leksjon 32. Boksurfing. Jeg besøker ofte det lokale biblioteket. Jeg drar dit for å få bøker til skolen, men jeg går også dit for å få bøker for fornøyelse. Det høres herlig ut. Biblioteker er skattekister av kunnskap og underholdning.
Absolutt. Jeg synes det er ganske beroligende å bla gjennom hyllene. Det er noe spesielt med å bla gjennom sidene i en bok. Ja, den taktile opplevelsen av en fysisk bok er uovertruffen av digitale formater. Har du en favorittsjangre som du har en tendens til å trekke deg mot? Jeg liker spesielt historisk fiksjon og fantasy. De blander perfekt virkeligheten med fantasi. Det er gode valg. De åpner døren til forskjellige verdener og epoker. Jeg er enig. Det lar meg flykte og utforske nye ideer. Leksjon 33. Teknikker for avslappning. Jeg er helt enig i at avslappningsteknikker kan være ganske fordelaktige. Har du prøvd noen? Faktisk. Dyp pust hjelper meg å slappe av betydelig. Det er en utmerket tilnærming. Jeg glemmer ofte å puste dypt i stressende tider. Det er overraskende effektivt. Å ta et øyeblikk og puste kan tilbakestille tankene dine. Jeg må innlemme det i min daglige rutine. Er det noen andre teknikker du vil anbefale? Absolutt. Jeg synes at mild tøyning eller en kort meditasjonsøkt også gjør underverker. De høres ut som fantastiske tillegg. Jeg vil definitivt gi dem et forsøk. Du vil bli overrasket over hvor mye bedre du føler deg. Å innlemme mindfulness i livene våre kan forandre perspektivene våre. Jeg gleder meg til å oppleve disse fordelene. Leksjon 34. Tannkontroll. Se på tennene mine. Tannlegen sa at jeg har gode, sterke tenner og ingen hulrom. Det er fantastiske nyheter. Et sunt smil er alltid en selvtillitsforsterker. Jeg kunne ikke være mer enig. Det ser ut til at alle disse årene med børsting lønnet seg. Absolutt. Har du noen tips for å opprettholde en så god tannhelse? Vel, regelmessige kontroller og en god munnhygienerutine er avgjørende. Jeg er en fast troende på å bruke tanntråd daglig. Det gjør en betydelig forskjell. Absolutt. Det er bemerkelsesverdig hvordan de små vanene akkumuleres over tid. I tillegg kan det å unngå sukkerholdige snacks også bidra til sterke tenner. Ja, jeg tar sikte på å behandle meg selv innimellom, men med måte. Leksjon 35. Fargerik kreativitet. Har du noen gang prøvd å hule ut grønnsaker og deretter male dem med vakre farger? Jeg har! Noen mennesker maler veldig vakkert og skaper fantastiske skjermer. Det er imponerende hvordan vanlige grønnsaker kan forvandles til kunst. Nøyaktig. De gir mulighet for kreativitet mens det omfavner bærekraft. Jeg liker hvordan denne teknikken også kan være en morsom aktivitet for barn. Ja, det lærer dem om farger mens de oppmuntrer dem til å spise grønnsakene sine. I tillegg kan det være en utmerket måte å dekorere for arrangementer. Jeg vil gjerne prøve dette sammen en gang. Jeg gleder meg til det. La oss slippe løs våre indre kunstnere.